president. Norsk næringsliv domineres av små virksomheter. En stor andel av disse er familiebedrifter. Denne strukturen tilsier at det må være et stort fokus på at vi har et regelverk som er tilpasset disse små virksomhetene. En politikk som gjør det lettere å opprette og drive en virksomhet vil resultere i økt sysselsetting, vekst og verdiskapningsevne for landet, og dermed bidra til å sikre offentlig og privat velferd. Forslagsstillerne begrunner forslaget med et ønske om å gjøre aksjeselskapsformen mer tilgjengelig for næringsdrivende, da nåværende krav til aksjekapital for å starte et aksjeselskap blir opplevd av mange til å være et hinder. Kravet i dag er en aksjekapital på minst 100 000 kroner. I Justisdepartementets svarbrev henvises det til at det for tiden pågår et utredningsarbeid med sikte på forenklinger i aksjeloven. Redusert krav til aksjekapitalens størrelse er blant de temaer som utredes. Statsråden viser derfor til behandlingen av denne utredningen etter at den har vært på høring. I Justiskomiteens behandling viser regjeringspartiene også til denne utredningen og det pågående arbeidet med denne. De foreslår at representantforslaget vedlegges protokoll. Fremskrittspartiet og Høyre foreslår at lov om aksjeselskaper endres ved at minstekravet til aksjekapital reduseres til kroner 25 000. For Høyre er dette et uttrykk for at vi ønsker forenklede regler for næringslivet og lavere terskel for å etablere egen virksomhet. En undersøkelse presentert av NHO viser at nesten halvparten av norske aksjeselskaper er registrert med kroner 100 000 i aksjekapital, og at det samme gjaldt 70% av nyetablerte aksjeselskaper i 2010. Et stort antall aksjeselskap har altså lagt seg på et nivå med lavest mulig aksjekapital. I tillegg kan det forventes at en reduksjon i kravet til aksjekapital vil utligne forskjellene til å redusere antallet norskregistrerte utenlandske foretak, såkalte NUFer. Kravet til aksjekapital av en viss størrelse har historisk utgangspunkt i behovet for blant annet å beskytte kreditorene. I dag pekes det imidlertid på at kreditors vern i stedet er knyttet til langt strengere krav til riktig informasjon. For mange potensielle gründere er kravet om en aksjekapital på minimum 100 000 kroner et stort hinder. Moderne kommunikasjon og inforegister gjør at kreditorer kan sikre seg på andre måter enn ved kun å se på aksjekapitalen. Dette er et syn som støttes av flere, blant annet NHO. I Sverige ble minstekravet til aksjekapital for private aksjebolag redusert til 50 000 svenske kroner fra 1. april 2010. Sammen med nye regler for frivillig revisjon pekes det på at dette er en av de viktigste årsakene til den kraftige økningen i antall nyetablerte selskaper i Sverige. Dette er en utvikling Høyre ønsker å legge til rette for også her i Norge. Derfor fremmer vi komiteens mindretallsforslag fra Fremskrittspartiet og Høyre. Takk.